For første tur med selvkjørende buss i Norge. Gratulerer til alle. Det er jo litt spennende fordi at det er nytt. Det at du ikke har en sjåfør og mor som sitter og passer på. Men samtidig så føler du deg veldig trygt fordi at det går automatisk. Det er innebygde sensorer som gjør at kommer det ting i veien, så stopper det. Så går det foreløpig også relativt sakte. Det gjør jo også at den trygghetsfølelsen er komplett. Dette er absolutt fremtiden. Det er litt for mange politikere som tenker på forbud og restriksjoner når vi skal diskutere transportløsninger. Dette gir oss frihet. Dette gir oss økt mobilitet. Og det gjør at folk gjerne ikke trenger bilen i hverdagen, selv om de bor på mindre steder, fordi at du kan få skreddersydde opplegg, avhengig av hvor folk er og hvor de skal hen. Det å koble teknologi, kjøretøy og miljøløsninger som denne, det tror jeg absolutt er fremtiden. Det representerer noe helt nytt. Ikke noe nytt i den forstand at vi ikke har hatt biler før, for det har vi hatt lenge. Vi har hatt en ting med hjul i mange, mange hundre år. Men det som er så spesielt med dette kjøretøyet, det er at det kombinerer så mye. Det kombinerer transportbehovene vi har med nye løsninger der du bruker batteriene og teknologien i en innpakning som møter våre transportbehov på en annen måte enn vi har gjort før.